Ja, men du kom jo rett fra Finnmark nå. Jeg har ikke, jeg får sånn, av mitt medieinntrykk av deg, vel ikke at du det ikke så mange medieoppslag rundt sånn friluftsliv. Det vel ikke det første jeg kanskje ville sette på meg selv hvis du hadde spurt meg, men jeg synes det artig å være ute og kan gjøre forskjellige ting. Jeg bruker mye naturen, men det mer sånn gådel enn det du kaller typisk friluftsliv. Men det var artig når du har sak opp i Finnmark, så du nødt til å utnytte naturen når du der oppe, sikkert så blir det jo helt meningsløst. Det var laksefiske dere skulle gjøre, eller var det liksom litt spalt av formål? Altså formålet, primærformål var jo rettssak der oppe. Jeg hadde en rettssak i Tana, eller på Indre Finnmark tingrett i Tana. Men så er det koronatider, så det går ikke så mange fly der, så da blir det noen dager før og etter for å nå et rettsmøte. Og kombinert med at Gøran da har sin fiskehytte der oppe, så er dette helt perfekt, så da prøvde vi det meste av andre ting også. Jeg tenkte det her var sånn plan at nå er liksom på tide å prøve et eller annet nytt, komme ut av den komfortzonen og kjøre en ordentlig laksefiske med... Ja, det var Gøran som oppdrag for meg, det. Ja, men var det bare han som fisket av den, eller? For han dro jo opp en helsikkes laks der, så jeg, som han la ut. Ja, han fikk altså mer napp enn det jeg fikk, men var ikke helt tom heller. Men hva vi gjorde med fisken etterpå, sånn som så. Hva ble det ikke spist? Jo da, mye hadde blitt spist, men vi fikk mye mer fisk enn det som var mulig å spise. Kanskje aller best når vi var ute og fisket torsk i Barentshavet. Da var det jo bare å kaste kroken ut, og så var det fisk på den opp igjen. Så det ble også en interessant opplevelse. Ja, ja. Men du liker å spise fisk, eller? Du er glad i... Å ja, da, glad i torsk, men, og fløtt laks, men ikke bare det. Nei, men er det sånn... Jeg har jo prøvd å bli lurt opp til Finnmark et par ganger nå, men det sitter litt i for meg, på sånn der, litt jordig til meg, men alt det med myggen, og det er litt som gå ut på tur og telt. Altså, jeg greier å romantisere rundt det der fiskeaspekt, og det der ute i naturen, og det er på en måte liksom, like best med det, er jo den stillheten, for å komme seg bort og bare få litt ro i sjelen. Da. Vet ikke, er det... med liksom ditt hode og din mobil som på en måte konstant er i gang, fant du liksom noe slags en ny ro liksom når du var så avsidesliggende? Ja, du behøver jo ikke ha på telefonen hele tiden, så det er klart at når du kommer deg ut på hytta eller ut i naturen der, så er det greit å legge den avskrudd. Det fungerer bra, og da får du slappet av. Jeg tror faktisk jeg hadde kommet meg gjennom hele uken der oppe i Finnmark med kun ett myggstikk, så jeg synes det var ganske bra gjort. Nei, jøss, det er jo... Selv uten myggspray, ja. I helsike her nede har vi jo fått sånn 10-14 myggstikk hver ute i Oslo og Bærum. Det skal bare reise til Finnmark. Det er jo taktisk variant der, da. Men går du som... Trykker du på flymodus på mobilen, eller altså, kan du... Er det for mye gående konstant at du kan tillate deg selv liksom, flymodus... Altså for det første er det aldri lyd på den. Det er ganske praktisk, slik at det er nødt til å ta den opp for å se, og hvis du er på en måte holder på andre ting, så trenger du ikke ta den opp. Så det er jo en måte, naturligvis. Og så er det spørsmålet hvor du reiser den også, men jeg vet hvor flymodusknappen er. Jeg merkte at assistenten sa at det er ikke alltid, han har ikke lyd på mobilen, så tenkte jeg, smart, men da måtte jeg ringe henne for å få tak i deg, hvis du ikke svarte. Så er det sånn, er det visse nøkkelpersoner i livet ditt, da, som på en måte hvis de ringer, så har du programmert den til at Nei, men hun bare vet hva hun skal svare for meg til enhver tid, så da trenger du ikke kontakt med lenger. Så det er ikke noe eget sånn hvis kona ringer et eller annet sånn på en måte sånn veldig, veldig viktig? Så ja, føler du på telepatien at nå ringer telefonen, så nå må du se på den, og da ringer den. Ja, det får du har sånn egen feeling på det. Men er det, jeg husker det var en sånn, jeg skal ikke oute han da, men han sa, advokatkompis var litt sånn ny da, men han hadde lært seg et par sånne grunnregler sånn med tanke på klienter og tilgjengelighet da, som jeg synes var litt interessant. Det var sånn at han prøvde å gjøre seg litt utilgjengelig for klienten, sånn at de på en måte ikke kunne kontakte han hele tiden. For det var noen han lærte med en gang på en måte, at noen som utnyttet hans på en måte oppmerksomhet, at de hele, altså de kunne ringe på natta på et sånn ubeleilig tidspunkt, og han ga det mye mer vinduer da, til liksom når de skulle kontakte han. Er det liksom noe sånn... Ja, du er nødt til det. Nå tror jeg de fleste vet at de ikke når meg på telefonen, så det er ganske greit, da får de ringe til kontoret, men det er klart at å ringe ned døgnet rundt, det hjelper jo ikke så veldig mye, for da... Fordi du ikke er særlig effektiv i arbeidet ditt. Så nei, telefonen er ikke redskapet nå med på mail derimot. Det kan man sende, det kommer jo frem, og da skal jeg lese den jeg har tid. Hva er rutinen din på da? Sånn, har du noen sånn grunnregler når du begynner å jobbe med nye klienter, at sånn her gjør vi kommunikasjonen liksom? Ja, jeg prøver å kommunisere at det er vanskelig å få nå meg på telefon, men at er det noe som er viktig eller smaster, så send en mail, send en sms for den saks skyld, så det er den letteste måten å kommunisere på. Det kan du sagt ta innimellom, du kan ta det når du har tid i hodet ditt, og du kan svare kort og greit tilbake igjen uten å bruke mye dødtid. Greier du liksom å utsette, eller når du for eksempel er oppe i Finnmark, da, liksom på det kanskje sånn geografisk og avsidsliggende, og tenker at nå er det en mulighet å få en lomme til å slappe av og tenke på noe annet, liksom, men... greier du, selv om la oss si hvis mobilen er, da greier du liksom å slappe av og nulle litt ut i hermetegn, sånn
Når du kikker utover det, liksom elven der og hører fuglekvitter og sånt, det, så greier du å liksom distansere deg fra de store tingene du jobber med da. Jeg innbiller meg at jeg ganske flink til det, fordi at jeg rett og slett nødt til det. Fordi at hvis du bare skulle tenkt på saken hele tiden, så ville du ikke kunne få gjort noe annet. Du ville ikke kommet deg videre. Mm. Så jeg er ganske flink til når jeg jobber med en sak, så tenker jeg på den alltid. Når jeg mellom saker, så hodet tomt, og det burde være. Men så, det en sånn treningssak der, eller det sånn noe du har blitt bedre på siden du var ung advokat? Ja, det nok dels en trening, og dels noe som du naturlig blir bedre på. Altså, i begynnelsen så kunne jeg huske for så vidt alle saker og alle klientnavn og vite litt om dem, mens nå har det blitt mer sånn at saken i hodet fra klubben settes i bordet og saken begynner til jeg ferdig med proseduren, men så forsvinner den bort igjen. Mm. Uansett hvor lang saken er. Sett med Erik Jensen-saken 6 måneder i retten, altså jeg hadde den fullt ut i hodet til proseduren, men nå har det gått 2 uker, og nå husker jeg knapt innholdet av den. Yes. Så det, du putter inn i noen bokser i hodet, tenker jeg. Ja, men har du noen teknikker liksom, på en måte, eller er det bare sånn en ting som bare alltid har vært der for deg, så faller naturlig at du kommer liksom inn i spillet på den måten? Den første delen at jeg husker, den har nok alltid vært der, men så har det blitt for mye etter hvert. Kanskje hodet er litt sånn som en datamaskin, at du får sånn overload-error, det blir for mye informasjon, så må noe tas ut igjen. Jeg har vel en sånn egenfølelse at jeg omtrent der, at det er ikke plass i så mye mer, så noe må ut for å få mer inn. Men forholdsvis så går det i hvert fall veldig greit å huske å få med det du skal ha med det. Mm. Det er jo sånne bursdager og sånt da, er det som liksom presses det ut, eller husker du liksom på Rams bursdager til familie og venner? Og familien tror jeg håper jeg husker, ellers så er det en kone som husker det. Det blir mye blomster og gave fra turer, ja. Men sånn som, jeg tenker på sånn der, en litt analogi med idrettsstjerner da, sånn som vi har snakket om tidligere i podcasten her med Federer spesielt, det er sånn mitt favoritt eksempel på folk som er helt ekstreme på å omstille seg fra det negative til på en måte, nå skal vi på igjen da. Er det en liksom parallell der med idrettsverden og advokaterrollen, at du for eksempel når du inne i en så stor sak som du da, eller har vært med og med Jensen-saken for eksempel, eller andre ting du har vært med i, er det et like viktig aspekt å kunne nullstille seg etter et nederlag med i retten for eksempel, at de ikke liker å gnager i lang tid ettertid, liksom? Ja, du er nødt til det. Du må nesten tenke litt idrett. Det er en god sammenligning. Jeg har kolleger som har sittet med saker og på en måte aldri har blitt ferdig med en sak. Altså, på en måte, de har fått et resultat som de selv mener er feil eller ikke går god for, og som jobber med, og så er det den saken som de identifiserer seg med og blir identifisert med og ikke kommer seg videre. Det er helt katastrofalt. Det er klart du kan ha utfall som du er uenig i, men noe av det viktigste da er nok også å gå videre, altså at nå har jeg på en måte gjort mitt, og jeg håper at jeg sa noe annet, men en annen bør se videre på det. Det er ofte lurt å gjøre i stedet for å gå på gjenopptagelse, som jo er strafferettens eller rettsvesenets svar på det, idrettsfolkene som skal gjenta det. Er det litt sånn som nesten, ta flere analogier da, sånn liksom krimforfatteren som aldri blir ferdig med manuset sitt, eller politietterforskeren som jobber med denne seriemordesaken til de stuper liksom? Kan være, jeg vet jo om en som senere ble justprofessor, men som prøvde seg en kort periode som politifullmektig på Romerike. Og han sa at det var den dummeste jobben han noensinne har tatt, fordi at han ble aldri ferdig med sakene, fordi at han på en måte aldri helt perfeksjonistisk fornøyd, sånn som han var som justprofessor. Det er klart at det kan an på hva man gjør, og hvordan man skal forholde seg til det. Er det nederlag litt vondere i 20-30-årene? Har man litt sånn på en måte unødvendig mye ære, kanskje ting man gjør, kanskje spesielt i 30-40-årene, enn at du får litt mer harde hud og litt mer, skal si, regnjakke når man blir eldre, at liksom de nedlagene preller mer av? Ja, jeg tror nok det. Du begynner å få mye mer livserfaring. Du vet at det er oppturer og nedturer på alle felter i livet. Og tilsvarende, altså, du kjører jo saker rett, men det er jo ikke din egen sak du kjører. Du kjører jo sakene for klienter hele tiden, og saken blir jo alltid bedre enn det klientens forklaring er. Så er det jo litt sånn, når det går bra også, så er det jo et klassisk sånt ungt perspektiv eller sånn egenskap er jo at du blir kokke på deg selv, at du kommer litt høy på deg selv, og kan spesielt se for meg som unge advokater som har en veldig kjapp, rask karriere. Sikkert masse eksempler på det også her i Norge, vet ikke. Hadde du følt på en tidspunkt at nå liksom går det for smooth, at du får for mye medvind, at liksom du kjente rusen av å liksom rykke fort fram i advokatverdenen eller noe? Eller er det sånn at, og du blir liksom satt på plass, liksom, boom, med en det siste er nok også viktig.
riktig at man blir satt litt på plass I den type følelse, for det kan være riktig og gale følelse, men det, du aldri noen fullgod ekspert. Det, alt I utvikling hele tiden. Du lærer ting hele tiden. Det gjør jeg som advokat nå også. Jeg lærer stadig nye ting, både ved å gå retten og høre på kolleger. Du må være ydmyk nok til å innsi at folk kan lære deg noe, selv om du tror du verdensmester. Mm. Har du noen faste sparringspartnere? Du trenger ikke å si hvem det men har du noen du alltid sånn som du føler alltid, om ikke over dem, så på en måte alltid på det nivået du trenger å spare med på en måte, når du usikker. Da. Jeg husker Spetalen hadde jo en lignende greie, at han har tre-fire personer han alltid spør før han skal ta viktige beslutninger, på en måte, for å teste, de tester ham på en helt annen måte enn det kollegaer gjør, da, for eksempel. Ja, jeg har vel flere som jeg driver å kommunisere med. Gjerne da kollegaer som har holdt på med sine fagområder, ikke sant? Mm. Og hvis det, for jeg jo litt mer allrounder, jeg driver mye forskjellige ting. Mm. Går jeg med på et eller annet spesialområde, så det alltid veldig greit å ta noen sparringrunder med en som ekspert på området selv. Og da det jo greit å ha lagt ut litt kapital også ved å si vært velvillig den andre veien selv når folk spør, så sånn bør det være. Jeg lærte jo allerede på jusstudiet at den beste rettskilden, det var telefonen. Og det jo noe som sitter godt I hodet nå, det. Hvordan da? Ja, lurer du på noe, så ring en venn. Halt, jeg vil jo søke på dette konkurransespråket, vil du ikke det? Sånn, ja. Det sånn, det liksom, du kan slå på og lese og skaffe mye på egen hånd, men ofte både svar og si motforestillingen mye lettere tilgjengelig hvis du tar en telefon til en venn da, som kan området. Mm. Så for alle sånne unge advokater som har litt det her ulveinstinktet, som kanskje jeg også lider litt av, at man skal gjøre alt selv, lære alt selv, stå veldig... Noen har gått opp løpet før deg, det greit å huske det også. Ja, kirkegården full av uunnværlige folk, jeg skal si. Men ja, for det jo litt interessant også, for du når du når det kommer jo nye klienter til deg stadigvæk som sikkert vil ha tak I deg spesifikt, og så virker det jo sånn for folk flest, så vil jeg tro at du jobber med alle sakene du får inn, men det jo litt sånn type at du har jo også mange mennesker under deg som du jobber med, som du betror saker til, delegerer, men kanskje en sparringspart på toppen. Kan du si noe litt om på en måte, hvis jeg kommer til deg I morgen med min ting, på en måte, hvordan ville den prosessen utarta seg fra vi tar første telefon til vi møtes da? Vi jo mange, vi jo over 100 personer I firma som jobber sammen, og det trekker last sammen. Da får du sammensatt team på de fleste sakene, noen som har spesialkompetanse på ting, noen som flinke til å snakke med folk, noen som flinke til å utrede, altså det helt an på hva som må gjøres. Du kan utnytte ressursene på en mye, mye bedre måte. En typisk klientsituasjon at du kommer inn, du presenterer en problemstilling. Mm. Ut fra det så ser du ut okay, hva må gjøres, hvordan bør det gjøres, hvordan tid vil det ta, hvem bør gjøre det. Og så setter man I gang med arbeidet for å få et resultat ut I andre enden. Mm. Og den friheten som vi må ha I firmaet til å gjøre det jo noe av det viktigste, fordi at du må spille på de ressursene som der. Mm. De som tror at du kommer til en person som, hvis du venter at skal gjøre alt, de tror jeg vil få et ganske rart og dårlig resultat. Mm. Og det på en måte en liksom universell måte å jobbe på blant advokatfirmaer, eller det noen litt forskjellig tilnærming på det? Så lenge advokatfirmaene går på all-round-basis, som veldig mye nå, så det nødt til å være sånn. Mm. Fordi at ingen ekspert på absolutt alt, da bruker man personer rundt seg. Min ekspertise, sånn, hvis du ser bort fra det som faglig kanskje mye innenfor straff og straffprosess som jeg driver mye med, så ekspertisen min primært I å prosedere saker, være retten og drive som prosedyreadvokat, ikke de enkelte fagområdene innenfor det. Så der bruker jeg jo sparringpartner med de andre for at folk som er til å utrede, komme med forslag, slå opp problemstillinger, mens det jo hodet mitt som må syde sammen og skal presentere det for en måte som gjør at dommer og forstått motparter forstår poengene som du prøver å få frem. Mm. Så det en tverrfaglig ekspertise nesten bruker på bordet der, altså prosedere og legge frem sakene. Mens jeg ville ikke kunne legge frem en sak uten at jeg hadde noen som hadde utredt og gått nøyere inn på dem for meg på forhånd. Mm. Og sånn, hvor jeg har jo hørt noen som har jobbet tett på deg og så sier at om kanskje casene forsvinner litt sånn mellom de forskjellige casene jonglerer med, så sitter I hvert fall det lovverket som støpt et eller annet sted inn I den hjernen. Sånn på en måte at du henter frem, altså det sånn det på en måte at ting bare sitter fordi du har gjort det så mange ganger på en måte med paragrafer og deler av loven som bare, du har repetert så mye at det sitter som, på en måte, som et sjakkparti at du bare speiler på en måte dette den situasjonen jeg har sett før, nå vet jeg hva jeg skal gjøre eller
Jeg husker at just lovboken ja. Jo common sense, altså den vedtatt av politikere, stort sett de fleste lover I Norge vedtatt enstemmig. Det vedtatt fordi at det sånn man tenker at dette høres riktig og gir et riktig resultat. Og litt av samme tankegangen holdet også, og hvis du har vært borte med problemstillingen, tenker liksom, dette ok, her det logiske, det det som det riktige resultatet, da har du det I ryggmargen, og så det ofte bare å finne frem da, hvor dette lovverket, altså du kommer I en situasjon som du kommer I mange ganger, ikke sant? Noen skal skille seg sånn og sånn, det et booppgjør, det kan være en arbeidstvist hvor du blir sagt opp, eller skal si opp noen, altså grunnreglene med dette, det kan jeg ganske godt, ikke sant? Men skal du da inn og finspikke detaljene, når noen uenig med et eller annet, så må du jo slåss opp, men det å kunne fortelle en klient I løpet av 5 minutter om man har en sak eller ikke har en sak, det tror jeg ganske viktig. Men var det sånn følte du at det var sånn litt kald eller å bli advokat tidlig I livet? Sikkert spørsmål du har svart på mange ganger før og sikkert intervjuer vil jeg tro på en måte, men ja, hva var det liksom noe som bare skjedde, noe som kanskje vanligst med folk, hva de blir, alle tilfellighetene I livet, men eller var det liksom typen tidlig tenårene eller et eller annet sånt, et kald bare dette her? Jeg har et samfunnsfaglig engasjement, jeg har hatt hele tiden på alle mulige måter, jeg tenkte noe av det som faktisk lov til justvalget var at jeg før det begynte med politikk. Ja. Som ungdoms- og barnepolitiker, 14-15-åring var jeg med unge høyre. Det var lenge før jeg hadde noen studievalg, og fikk litt den opplevelsen at I politikken så var det kjøttvekten som talte, at du kunne ha så gode forslag du bare ville, men så sier jo flertallet at ja, det var hyggelig å høre hva du sier, da vet vi det motsatte. Mens I justens verden litt annerledes, der blir argumentene dine vektet og veiet, og hvis ikke, motparten eller dommeren har bedre argumenter enn deg, så vinner du. Ikke sant? Altså, de beste argumentene vinner frem, og det var nok en viss sånn, forskjell på dette med den politiske verden og den juridiske verden, som jeg ble mer fascinert av den juridiske verden. Interessant, fordi jeg har en pågående diskusjon med en kompis som et litt spennende aspekt innenfor spillteori, som heter målbaserte spill og evighetsbaserte spill. Hvor du kan dele opp liksom alt mennesker, interesser, alt mulig. Og det høres for meg litt ut som nesten at politikken da blir som en slags evighetsspill. Definisjonen på det at det et spill uten regler som pågår I all evighet, hvor du kan komme nye spillere til. Og det på en måte bare det eneste som motiverer deg å fortsette spillet så lenge som mulig. Hva Candy Crush nå da? Candy Crush høres virkelig ut som et evighetsspill. Jeg har ikke spilt det, men I og med at jeg ser folk sitte og spille det drittspillet overalt, liksom på bussen, I stortingssalen, altså det må jo være, spiller du der? Jeg har det på telefonen min, så det fritidsbeskiftelse på flyet. Ja, så jeg tenkte hva det egentlig for noe når du på det brett utover der. Ja. Du innbyrder at det du ferdigheter I det, men det jo et evighetsspill. Ja, det der må være en kombinasjon, for det jo ganske låst univers, for det jo definisjonen på målbasert spill, jo at det regler, det vinnere og tapere, og det liksom en slutt. Dato, de fleste idretter jo målbaserte da. Ja. Og heldigvis de fleste rettssaker også blir ferdig en eller annen gang, og helst før jo en senere. Noe evigvarende dessverre. Noe evigvarende, kanskje du kan si advokatrolle, eller, ja advokatrolle kan man si kanskje evigvarende, mens på en måte... Du valgte deg for advokater. Ja, selvfølgelig, og så rettssystem og sånt, men sakene jo veldig målbaserte da. Det jo nesten som kan si at her vinneren og her taperne. Med selvfølgelig mange nyanser mellom da, I form av forlik og noen vinner litt og noen taper litt og så videre, men det jo veldig som på en måte, kanskje det var noe, jeg vet ikke om du tenkte var mer attraktivt da du var yngre, eller det som fikk deg inn liksom, litt, at politikken ble litt mer deltid og justen ble litt mer sånn interessant, at det kanskje var litt mer punktummer da, I justverdenen enn det var kommer I politikken. Ja, punktummer vel sjelden også I justen I den forstanden at alt kan diskuteres og bli diskutert, men ja. Jeg I hvert fall opptatt av at når du har en sak, at den saken skal I hvert fall for meg ha et punktum. Og det på en måte når du ferdig med den og har kjørt den I retten, så må du gå videre. Du kan ikke ha sakene hengende evigvarende, og så må du når du tar inn en sak etablere at den har et mål. Altså det på en måte noe du går etter I den saken som gjør at du faktisk har den til behandling. Men det skal ikke bare ligge der og være noe som blir evigvarende, som avhengig av telefonen ny og ned og brevet ny og ned, liksom, og så ligger den bare der og ikke får noe slutt. Så ikke at går du til en advokat, skal du bruke en advokat, så må du I hvert fall ikke være et mål å få ut av dette, altså få avsluttet en tvist. Men det sånn at du kunne tenke deg å gå tilbake igjen? For du jo inne litt I politikken, sånn, du medlem av Høyre. Ja, det jeg. Og ja. Det artig å holde engasjementet litt eller ikke, men jeg tok nok et valg da jeg var ferdig med juststudiet. Da valgte jeg på en måte bort politikken til fordel for å gå ut I det virkelige liv.
Og der har jeg jo hatt hovedbasen hele tiden etterpå, selv om jeg har drevet litt på siden, og synes det artig også kunne bringe det virkelige liv inn i politikken. Det mer den rollen som jeg sitter med nå, det synes jeg gøy. Mm, det sagt, virkelige liv, var det liksom en følelse satt med politikken at det her veldig distansert fra det virkelige livet? Ja, da jeg var ungdomspolitiker, så hørte vi også et begrep som ble kalt politiske broilere. Det var et sånn, litt sånn fyord, men samtidig litt plussord også for de som oppsett holdt på og hadde muligheten. Men det å bare være i politikken hele tiden uten å være utenfor, det tror jeg ikke en stor styrke. Styrken i hvert fall kombinasjonen av folk som har livserfaring og folk som har et genuint politisk engasjement. Mm. Og jeg vet jo at fra den tiden jeg var med Unge Høyre, noen av dem jo enda med i politikken på fulltid, som de var da jeg var 15. Mm. Så jeg klarer at det jo de som blitt virkelig erfarne som politikere. Men hvis de skulle drevet alene, så tror vi har fått veldig mye av bare typen forhandlinger, det politiske spill, og ikke så stor grad fått inn hvordan virkningen for folk ute. Mm. Det jo også lurer på kanskje at man kanskje sogner og blir mer interessert i lokale forhold og lokal politikk jo eldre man kanskje blir, at man på en måte blir... Man er veldig nær politikk, men jeg er ferdig med fartstumper for lengst, altså jeg sitter i bygelsesvalget på Ulleren for mange år. Du kommer ikke til å ta feil med det der. Det hadde vært litt spesielt, jeg skal enige, det at hvis du trekker deg helt ut av advokatyrket for å diskutere fartstumper og så videre, den ser vi vel ikke, men kan det på en måte, det jo... du er 52 år nå, det jo ikke noe alder det, men det så, gjør du deg noen tanke på en måte om sånn at når jeg blir 60 så kanskje jeg skal gjøre det, eller 70, kanskje det? Eller, nei, jeg egentlig ikke, jeg har sluttet å tenke på hva jeg skal bli når jeg blir stor. Det er for at han når den tiden kommer. Jeg ser liksom ikke for meg sånn direkte andre alternativer til det jeg holder på med, men da er det mer jobbe mindre, jobbe med andre ting. Innenfor det samme, ikke sant? Men sagt, så jeg får se hva som skjer når jeg blir stor. Jeg hadde tenkt å spørre om, sånn, har du tenkt noe på sånn pensjonisttilværelsen, hva du skulle gjøre med pensjonist, men så tenkte jeg, kommer han egentlig til å pensjonere seg? Altså, jeg kjenner ikke det så godt, men jeg bare, kommer du til å pensjonere egentlig? Nei, ikke så lenge bevillingssystemet sånn at du ikke trenger å pensjonere deg, da det vel mer avhengig av at når de rundt deg sier til deg at nå du ferdig. Når det der lovverket ikke sitter så godt lenger og... Ja, og du begynner å bli tatt rundetiden på i prosedyrene og sånn, så det greit å si stopp. Ja, ja, ja. Men er det sånn, merker du, en annen interessant ting, og det å bli eldre og med ditt yrke, er sånn, føler du at ting kommer mer gratis jo eldre du blir for at du flyter på rutine og erfaring, eller må du jobbe litt hardere for å holde deg sharp? Forløpig føler jeg meg nok på høyden sånn sett, at jeg føler at jeg sharp nok, og at jeg kan leve på erfaringen i veldig stor grad. Mm. Men det forskjell på å leve på en erfaring og ikke forberede seg. Det to helt forskjellige ting. Mm. Noen tror det det samme, og de får smertelige opplevelser ut av det. Du skal aldri gå rett eller gå med en sak uten at du kan den. For et faktum er forskjellig ved sak til sak. Men blant annet justen som ligger bak, den jo veldig like i alle saker. Da. Så det på en måte det å putte det faktum med den saken du har, og få frem de riktige argumentene ut fra hva du vet med en juridisk situasjon, som kanskje hovedoppgaven. Og da trenger jeg ikke lese på straffeloven eller straffeprosessloven hver gang jeg skal gå i retten, men jeg trenger å kunne faktum som det bygger på. Mm, så det mye av nøkken på en måte i rettsprosessen er de fleste kan lovverket veldig godt inn og ut. Der liksom nivået veldig likt, men forskjellen kommer på liksom forberedelsenivå. Ja, det går helt tilbake til juststudiet. Du lærte jo på juststudiet en sånn grunnsetning, der spekulerer ikke i faktum. Og det var jo fordi at i justen så hadde jo altså alle praktisk oppgave man fikk på universitetet var jo et låst, gitt faktum, og så skulle studentene vise at de kunne plassere jussen på det. Og sånn sett snur du den i den virkelige verden, så er jo da jussjuristene, eller ferdigjusstudentene, oftest enige om jussen. Ja. Men så er det bare problemet å putte dem på det faktum som denne saken gjelder, og det er jo det som ofte er utfordringen, og hvor mange jurister ikke er flinke nok. Han skal være flinke jurister, men ikke flinke til å få frem den historien som ligger under det mennesket som sitter i vitneboksen eller tiltaleboksen. Ja, det var et annet ting du også sa, jeg tror det var i et advokatbladet, et intervju der, eller et eller annet sånt, hvor du sa det er jo også noe du husket fra skolen var det der med å ha rett og få rett, forskjellen på det. Ja, og det er to helt åpenbart forskjellige ting, fordi at de aller fleste som kommer med problemstilling sier at ja, sånn er verden, og jeg vil at du skal presentere meg og vinne for meg retten. Så kan jeg godt si veldig, svare veldig enkelt, si at ja, hvis verden er akkurat sånn som du sier der, så vinner du.
Men så viser det seg når man kommer i retten at verden ikke alltid akkurat sånn, og det nyanser på det, det andre forklaringer, og dessuten så det slik at en annen person kan være mer overbevisende enn det du fordi sånn, en løgn ikke mer eller mindre overbevisende enn sannheten, altså det ingen som kan se forskjell på det, man bare tror at man gjør det når man vekter, så det betyr at du kan godt sitte der og ha så rett du bare vil, men likevel så får du ikke medhold, fordi at du får, altså noen lever på deg, du får ikke frem alt som skal frem, du har for dårlig bistand, du kan bare velge hvilke parametre du vil, men det gjør jo den åpenbare forskjellen på å si, ha rett i en objektiv perspektiv, og det å få rett behandling i domstol. Det gjelder litt å viske ut forskjellen på de to? Eller, ja, det jo advokatens, eller i hvert fall kanskje primært dommerens mål i saken som skal være den nøytrale parten. Advokatens oppgave er jo å si, selge din klients historie, men for det som naturligvis du mener er riktig, men det er jo ikke advokatens oppgave i en sivil tvist å gå inn opp til etterprøve klienten, men man skal jo da være våpendrager for vedkommende. Og så var det også på en måte, det har jeg ikke tenkt på før, for i samme intervjuet med advokatbladet.no, bra intervju for øvrig, med hvor du også hadde sa at du hadde fått, det er gøy å tenke på at man går inn i en sak, og så på en måte, det sikkert fordi at vi har vokst med tv-serier og film, hvor liksom det veldig strigla rettsprosesser, og liksom, det skrevet som et manus, og det dramaturgi i det, men at du sa at du også har fått mange aha-opplevelser i rettssalen underveis, på en måte hvor du faktisk dukker opp ting du ikke har tenkt på under forberedelsen, og som på en måte styrker saken, og sikkert også vice versa, som gjør på en måte det er en veldig spennende arena hvor ting ikke er låst. Da. Ja, det er det som gjør at du si, må skille ut hvem som driver som prosedyradvokater. Du kan ikke komme i en rettssal med et ferdigskrevet manus. Det fungerer aldri. Altså, det så greit når du skal ha en innledning, da kan du godt ta din stikkord og vite hva du skal gjennom. Men de som har skrevet prosedyrene før rettssaken begynner, de faller alltid gjennom. Altså, jeg har vært med i retten på personer som har kommet og holdt dem ferdigskrevet prosedyr og gjengir fra vittner som ikke møtte opp. Da blir det litt sånn, hallo? Nei, det vittnet sa ikke det retten, for det vittnet kom faktisk ikke. Åja, nei, sånn var det, ja. Ikke sant? Altså, da er du forlåst, da får du ikke mer av det som skjer. Og det dynamikken i rettssalen som det viktige. Det der nyansene kommer frem, det der folk danner seg inntrykk. Og kanskje særlig da, som advokater, så er jo oppgaven vår å selge en sak til, til en dommer. Dommeren kan ikke saken på forhånd, dommeren kan det vi presenterer. Og hvis vi ikke vi får med oss det som skjer i retten, så greier ikke vi å selge det videre til de som skal dømme heller. Og en sånn blemme som det der eksempelvis, hvor utslagsgivende er det som det får inntrykket på en advokat, er det liksom på en måte nesten litt sånn løpekjørt, sånn med tanke på veien videre, at de kan bli nervøse av det, og så merker du bare sånn, oi, det er sikkert. Jeg tror nok at velkommen oppfatter det som en liten tabbe, at man ikke på måten der, det klart det preger sikkert også måten du går frem på videre, men det gjør litt at også dommerne skjønner at du har ikke helt fanget på det som har skjedd i retten. Altså, du har gått inn i retten med en forutoppfatning om at din klient har rett og skal vinne saken, ja, ikke sant? Og så får du ikke med deg motargumentene, og da drøfter du dem heller ikke, og du vurderer dem liksom ikke, og da mister du jo troverdighet. Da vil jo dommeren lett tenke at, ok, dette kan du ikke føre frem, så jeg fikk ikke noe hjelp av din prosedyre. Neste. Er det liksom vanlig bias det, blant advokater, at, liksom, at de dømmer sin klient ut fra egen oppfatning, og så rådgir de liksom deretter? I rådgivningsfasen så skal advokaten være så nøytral som mulig overfor sin egen klient. Altså advokaten skal, så langt man da kan skjønne av det materialet man sitter med, også forklare om svakhet ved saken, det vi kaller prosessrisiko, altså hvorfor du ikke må ta ut en stemning i denne saken. Her er det 25% sannsynlighet for at du vinner. Jeg kan ikke tilråde deg å gjøre det. Kan du likevel klienten si at ja, det er så viktig for meg at jeg vil prøve det for retten? Fair enough, da går vi i retten, men jeg har sagt det til deg. Og så får du gjøre det beste ut av det. Ofte der også blir det ting som skjer i retten, så at du sjansen blir faktisk bedre. Det viser seg at et vittne som du har vurdert på forhånd, at det er på en måte negativt motargument, plutselig har tilleggsopplysninger som ikke har stått noe annet sted, som gjør at det blir et plussargument. Ikke sant? Altså, sånn skifter ting hele tiden. Forhåndsutredede ting, alt avhengig av hvilke spørsmål man har fått. Står det i en straffsak, så er de fleste avhørt av politiet på forhånd. Du sitter med en politiforklaring, den er stort sett negativ hvis de først har tatt ut en tiltale. Så teller jo alle dokumentene i retning av at tiltalen er riktig. Statsadvokaten er ikke dum heller, han tar ikke uten tiltale hvis han leser dokumentene og ser at dette holder ikke, da blir det jo ren henlagt. Men det som er utenfor dokumenten er jo det viktige. Det som skjer i retten når du spør de spørsmålene politiet ikke har stilt, setter ting opp mot hverandre, da får du ofte en helt annen sak, og det er der dynamikken skjer, er det du må få med det. Du må leve inn i rettssalen, og jeg har vel aldri skrevet en prosedyre noen gang, og det er fordi det skal være muntlig oppsummering av det som faktisk skjer. Ja, for det er litt sånn nesten som podcasten her, at hvis jeg noterer for mye og ser ned for mye ned i notaten, så får jeg fanke med hva som skjer i studio her. Det var sånn gjennomgående greie i starten, bare sånn,
man får ikke med seg det som blir sagt, da, som du sier, det jo litt... Ja, du mest opptatt av å forberede neste spørsmål, i stedet ja. For å høre på svaret. Det ikke bra. Har du opplevd det altså, i medier, på en måte? At liksom, faktisk, eller diskusjoner, at folk, liksom, kanskje spesielt programledere, kanskje motdebattanter, altså, liksom, har bestemt seg hva de skal si? Ja, det gjør du ofte i debatter også, hvor noen har et budskap, og kanskje mer i politikken enn i oppsigelsens verden, men du har fått et budskap av rådgiveren din, liksom, og dette er det du skal se den i dag, så si, uansett hva spørsmålet er, så svar dette. Mm. Det blir litt meningsløst etter hvert, når du på en måte, for fjerde gang ikke får svar på spørsmålet ditt. Ja, det er jo, ja, det er det ene aspektet, det mediedrillingen, og det er jo liksom det vi diskuterte her før i podcast. Nå, at det er jo min teori på det, at det er jo mediene straffes litt for sin egen taktikk der, at de prøver intervjuet i 10 minutter, og så suger de ut de 10 sekundene som flasher godt i nyhetene, og at da har politikerne beskyttet seg ved å bare gjenta seg selv, og jeg synes jo det på en måte... Ja, liksom, dette svaret skal med på sendingen uansett, liksom, og så ja. Glemmer du hvilket spørsmål du får. Ja. Men det er jo den beste garantien for at faktisk journalisten må plukke det du sier, for sånn som spillet er blitt mellom politiker og medier. Jeg skjønner veldig godt ja, at politikerne har tydd til det, da. Ja, jo, men det er jo da en del journalister også da, som måtte stille neste spørsmål på blokken, ikke sant? Mm. De oppfatter ikke at svaret ikke passer til spørsmålet før de stiller neste spørsmål. Og spesielt sånn der, gjerne til når det står litt ting på spill, da, hvis det er høy tempo eller mye energi og en reporter eller programleder, så er det sånn der spesielt pinlig hvis man ikke, hvis faktisk du som gjest da sier noe viktig, og at det henger litt på en måte, ja, hva skjedde så, eller på en måte fortell litt mer om det, og så går de bare rett videre. Det synes jeg på en måte kanskje er noe av største turn-offen innenfor sånn type samtaler, intervjuer, at man ja, rett og slett på en måte også, som speil tilbake til det du sa, da, med rettssalen, at man følger ikke med på det som skjer i salen. Man har liksom... Ja, altså, plan, det viktigste er jo normalt ikke si, hovedspørsmålene som er forberedt, men oppfølgingsspørsmålene, tilleggsspørsmålene som kommer etter hvert avhengig av hva som blir svart og hva som skjer i retten. Du skal jo ikke... Altså, du skal stille spørsmålene ut fra det sånn, men ikke for langt heller. Altså, det er jo den kunsten som alltid er der å stoppe i tide, men det er klart, får du noen svar som enten er uventet eller som inviterer på oppfølgingsspørsmål, så må det jo komme de også. Mm. Er det sånn ting, det handler jo litt om ro og selvtillit, og nesten som å stå på en scene også, at de første gangen du skal være i manesjen eller in action, så er det jo på en måte mye som foregår. Så på en måte du fanger opp, på en måte, alt er nytt da. Det er mye som står på spill. Du legger kanskje merke det til masse unødvendige detaljer som opptar tankevirksomheten, at det må jo være en viss erfaring og trygghet, jeg vet ikke hva jeg skal si, på en måte, som kommer inn når du har vært i rettssalen x antall ganger som ung, og så plutselig kan du begynne å 100% bare fokusere på casen, praten, og det, ikke henge det opp så mye i de unødvendige detaljene. Da. Ja, jeg tror det er viktig. Du blir nok tryggere med deg selv også, og kanskje også mindre opptatt av flisespikkeri, altså sånn rent formelle regler. Du skal nå frem til et resultat som er riktig, og kan være opptatt, eller bør være opptatt av det. Det kommer jo med erfaringen. Apropos rundt det her, er det liksom bare sånn typiske, skal vi kalle det nybegynnerfeil, eller klassiske også feil som advokater, nye advokater gjør, og kanskje også erfarne gjør i, liksom, i det rommet? Da? Jeg tror det er vanskelig å snakke om noe typiske klassiske feil. Altså, feilen gjør du hvis du ikke greier å få med deg det som skjer i rettssalen. Det er på en eller annen måte å ikke leser publikummet ditt, og sagt publikum i en rettssal er ganske begrenset, altså selv om det måtte være presse der og tilhører hva det skal være for noe, så er publikummet ditt enten 1, 3 eller 7 eller 5 dommere, avhengig av hva slags type sak og hvilken instans du er i, men det er de du skal ha med deg, ikke sant? Og det betyr at hvis du ikke greier å følge nesten både blikkontakt og på annen måte hva de er opptatt av, så bommer du. Ikke sant? Og det at hvis en dommer gir deg et hint om at nå kan det være et poeng å gå hit, nå har jeg skjønt dette poenget, så har faktisk dommeren skjønt det poenget. Mm. Da behøver du ikke liksom være redd for at ja, men jeg har ikke sikkert aldri publikum fått det med seg. Altså, det er liksom feil balanse. Det er en person eller de personer du snakker til. Men kan pressen også fungere? Samspill. Ja. Kan pressen fungere som på en måte en ekstra press mot liksom, på fokuset? Altså med forstyrrende... De kan da være opptatt av andre ting enn det som er rettslig relevant. Og det har jo vært det mange ganger at jeg har fått spørsmål ved det, hvorfor på en måte stilte de ikke de spørsmålene, hva med det og det og sånn, så det er helt uinteressant for saken. Det er mulig interessant for deg som journalist, men det er ikke interessert for dommeren eller meg som advokat. Altså, jeg jobber ikke siden jeg hører, for det er sånn. Det er liksom sånn du må tilpasse hvem som er publikum ditt, og hva som er rettslig relevant for den saken du holder på med. Og sånn, apropos media, da, det er jo viktige aspekter rundt liksom hele rettsprosessen og public opinion og hele den biten der. Altså er det noe som har kommet mer med årene, eller har det alltid på en måte vært et viktig del av spillet, hva du kommuniserer med media, hvordan... Altså,
Altså, jeg jo på en måte vokst opp I en situasjon hvor det vanlige advokatsvaret var ingen kommentarer. Mm. Og hvor, men da var det også slik at de fleste journalister og aviser, de var opptatt av å skrive rettsreferater. Altså, de skrev på hva som skjedde I retten denne dagen, og kunne forholdt referere hva advokaten sa I retten. Og jeg stiller spørsmål om, og det var det. Det jo ikke den verden du I nå. Nå jo media slik at de helst skal løse saken den dagen en forbrytelse skjer, og løse den på sin måte, og får jo masse opplysninger, kanskje særlig da fra politihold om faktum. Mm. Hvis du da bare sier ingen kommentarer, så vil du jo oppleve at klienten din dømt I det klubben settes når retten starter, for da har de bare lest politiet sine argumenter I media tidligere. Det jo livsfarlig. Og det betyr at vi må I mye større grad gå ut og kommentere, finne et mantra og så videre I sakene for å vise at den har to sider, samtidig som du som forsvarer og eller på siktens sak aldri har noe å tjene på at du får en detaljdiskusjon I media på forhånd, den hører hjemme I rettssalen. Mm. Men var det noe du skjønte at du, måtte, media noe jeg må være til stede og involvere med mye I? Eller det var blant annet at du hadde noen saker hvor du prøvde den strategien på å si ingen kommentarer, og så hvor skjevt dette da ble I mediedekningen av sakene, hvor det utelukkende ble sitert enten offisielle eller anonyme politikilder med sine påstander og opplysninger, som da dannet, satt til en narrativ for hvordan, hva saken handlet om før den hadde begynt. Mm. Det også en sånn type, du kaller det aha-opplevelse, men når jeg, uten å foreldre nøyaktig om hvilken, så det en veldig konkret sak hvor jeg valgte den tilnærmen, også vi hadde en klient som ikke ønsket å få saken som resultert på forhånd, så jeg valgte å på en måte ikke kommentere det, Det gjorde ikke motparten, og ble også dømt. Litt sånn ut fra at du fikk noen spørsmål fra rettens side, hvor det startet liksom med et utgangspunkt for spørsmålet at dommeren tror du skyldig, for den har ikke lest mye om saken på forhånd. Mm. Og det sånn du kan sense, så kan du spørre dommeren, så selvsagt var det ikke sånn, men sånn det bare likevel, det underbevist. Du skaffer deg et inntrykk før når en sak starter, om, hvis det har stått mye om den I media. Mm. Er det noe du føler at... andre advokater har tatt litt etter deg også, uten at på en måte, jeg vet om du på en måte var helt gikk I bresjen for å liksom endre den medietaktikken litt, eller om på en måte du var en av de første I Norge som gjorde det på den måten. Men det blitt vanligere å gjøre det? Det blitt vanligere, og noen går nok etter min oppfatning også alt for langt. Altså når du går ut og diskuterer detaljer I media, så det for det første, for det første det dumt, fordi at du vet jo alle disse detaljene riktig eller ikke riktig. Altså du låser på en måte et faktum før en sak har vært I retten, og du får høre bevisbildet rundt det. Det veldig dumt å gå ut og si at min klient har gjort sånn og sånn, eller sånn. Altså på en måte faststår noe som kanskje viser seg å være annerledes når du kommer I retten. Da mister du jo en troverdighet på det du sier, også omfor publikum. Men det også uklokt, fordi at hvis du har presentert for mye av saker I forhånd, så får du jo også dommer kan bli sinte på deg, ikke sant? At på en måte den delen, ja, vi har lest at du mener dette her, men la oss få høre hvordan det egentlig da. Det lønner seg egentlig ikke på noen måte. Så, men jeg pleier ofte å si at målet mitt når en straffesak begynner I retten, det at dommeren nøytral. Altså at dommeren har nullet ut, for å si det sånn, hva de måtte ha hørt på forhånd, tenker at her argument på den ene siden og den andre siden, og nå skal vi høre dem her I retten. Mm. Hvis jeg kan ta puttet dommeren der, så jeg strålende fornøyd. Mm. Og det jo drømmescenariet, eller skal vi si, men det fra dommerståstedet da, hvordan kjenner du på en måte hvordan de greier å gjøre nettopp det der som for eksempel idrettsutøverne, nullstille seg både på kort sikt og på lang sikt, holde seg oppdatert I nyhetsbildet, men ikke for oppdatert. Altså, hva vet du hvordan på en måte det jobbes den veien? Ja, så fagdommere lærer stadig vekk at de skal jo ikke lese om sakene de holder på med, og selv om de leser dem, så skal det ikke være la seg prege av det, de skal kun legge vekk det som sies retten og så videre. Det står jo I lærebøkene våre. Mm. Men de mennesker de også. Og spør du de fleste fagdommere oppsi, utenom rettssalen, særlig en sak de ikke har noe med å gjøre selv, da, som det letteste, så har de veldig ofte meninger om sakene, selv om de ikke har vært I retten og ikke hørt hva som har skjedd I retten, fordi de har lest om det I avisen. Så sånn så de mennesker de også, og da greier å fristille seg så mye som man skal gjøre, og si at ja, siden jeg denne saken, så glemmer jeg alt jeg har hørt om den. Det gjør du jo ikke. Nei. Det ligger bak deg, selv om du kanskje mer bevisst at du ikke skal legge vekt på det. Men alle blir preget av det. Ja, helt klart. Det jo det der nettopp, så hvis jeg vet ikke, nå det jo kanskje ikke sosiale medier så, altså på en måte så drakraftig akkurat det. Men man
ja det I hvert fall enda flere faktor nå enn før da på en måte hvor man kan bli biased også som dommere vil jeg tro da men de på en måte føler at de ydmyke på det at det liksom ja det veldig mange kilder til påvirkning og at man må holde tunga rett I munnen og så videre eller det viktig å holde en fasade der også? Altså, jeg tror de fleste klare over det, og noen dommere sier det, og andre unnlater å si det, men jeg tenker bare at det hjelper ikke så mye for de som sier det, eller, for de hører like mye de også. Så, men kanskje det bedre at de sier det, for da blir det på en måte, da får du bevisst at de bevisst. Men du kan jo ikke gå en andre enn heller. Vi kan jo ikke begynne å gå tilbake og litt sånn engelsk system, forby pressen og skrive om saker som kan ende retten før det avsagt dom. Altså, det blir veldig si, unorsk og ueuropeisk generelt, altså unntatt da for det engelske systemet. Det praktiseres I England. Ja, da du contempt of court-regler, altså fra et øyeblikk hvor noen blir sikret I en sak frem til avsagt dom, så kortversjonen at du ikke har anledning til å skrive om saken, for at det vil da være forakt for retten som skal foreta avgjørelsen. Samtidig så har du jo en andre varianten der, så jo at etter at det avsagt en dom, så går du jo ut med navn og bilde på det mest stolte, jeg må si, og da det jo... siden navnet og det som bor på den adressen blir gå dømt for promillekjøring. Altså, de har liksom en helt annen kultur på rettsdekning enn det vi har I Norge, hvor vi veldig forsiktige med å bruke navnet identifisere, men vi mye mer vant til å skrive om og lese om saken underveis. Det noen fordeler med det engelske systemet, tenker du? Altså, det har fordelen for domstolens avvikling, at domstolen den første som får opplysningene, men jeg tror I et samfunnsperspektiv så tror jeg ikke det så veldig store fordeler med det. Altså, vi kan ikke komme I en situasjon, tenker jeg, da, der man skal begynne å forby offentlig omtale eller forby diskusjoner på forhånd, forby at pressen følger med hva politiet og domstolene gjør før det avsagt dom og så videre, det tror jeg funker veldig dårlig. Og hva egentlig de norske reglene på hva pressen kan være med på I rettssalen og ikke? Det ikke helt, altså pressen, har de en åpen dør på liksom, å komme inn I Sånn, ja. De fleste rettssaler I Norge går for åpne dører, ja. Slik at om det går en sak, så må du bare finne ut at den går og møte opp. Nå, I koronatiden så en del saker også litt steamet på nett, altså hvor da aktørene også har møtt på nett, og hvor publikum som ønsker å følge det, bare kunne sende en melding at jeg ønsker å følge den rettssaken, kan jeg få en IP-adresse eller hva det heter, og, og koble meg opp og følge den. Det det samme som gjelder for rettssalene, så lenge du vet når saken går, så kan du møte opp og høre på den, hvis ikke... Dommeren har truffet unntaksavgjørelser I enkeltsaker, og det kan for eksempel gjøres hvis jeg snakker om medisinske forhold, veldig private forhold, saker etter barne- og familielovgivningen, altså sånne ting, for da holdes for lukkede dører av hensyn til å beskytte de involverte, men det meste I Norge går for å åpne dører. Annen ting jeg lurer på, apropos engelsk systemet, amerikansk systemet, sånn dere advokater imellom snakker dere mye om internasjonale rettssaker, ting som foregår I USA, England, eller for eksempel når dere griller denne laksen deres opp I Nord-Norge rundt lærbålet og kjører en god liten bransjeprat, det liksom da advokater flest snakker liksom nasjonale caser og forhold, da, eller det alt? Da snakker vi mest om Indre Finnmark tingrett og veldig lite om hva som skjer I USA og England, men det nok litt å gjøre med at rettssystemet veldig forskjellig. Altså slik at det amerikanske rettssystemet vil du som norsk jurist egentlig ikke skjønne noen ting av hvis du ikke har vært der eller hatt noe særre oppsynundervisning omkring det. For de veldig forskjellige, og når vi sitter her og ser på amerikanske TV-filmer om hvordan rettssystemet fungerer, så tror jeg ingen norske dommer eller aktører I rettsvesenet kjenner seg igjen, for det ikke sånn det fungerer I Norge. Det sånn, har du privat, eller skal jeg si, gjør du noen tanker om for eksempel George Floyd, Derek Chauvin, casen, på en måte, hva ville jeg gjort her hvis jeg skulle... vært forsvareren til politimann. Spiller du sånn, kan du spille ut det scenariet I hodet ditt med store, store caser, internasjonale caser? Ja, du vil lett kunne tenke på saken, tenke, hva vil være på en måte problemstillingen der? Og det klart at du sitter med, selv på forhold, det en siktelse på forsettelig drap I den situasjonen. Det gjør du tenkt som hans forsvarer, at det vil være å overdramatisere saken og tenke at du vil ikke ligge innenfor hans fortsette eller vilje å ta et liv I den situasjonen. Han hadde ingen motivasjon for å gjøre det, men han kan godt ha vært uaktsom. Og ville nok også I Norge kunne risikert en tiltale for uaktsomt drap. Og da det spørsmålet om hvordan man skal stille seg den situasjonen. Det noe man bør sikte inn mot og si, erkjenne, altså gå på en sak for det, eller det noe man bør kjempe mot? I så fall gå inn på hvilken opplæring har man fått, hvilket ansvar ligger på de som har lært deg opp til politimannen, hvilken situasjon, hva man faktisk skriver, hva det som ikke på kameraene. Det jo sånne ting du må se etter for å si, gjøre en god jobb som forsvarer I en sånn sak. Og hva også på en måte, hva de amerikanske instruksene, eller hva lov på en måte av disse
grepene på en måte rundt nakke på en måte. For det jo sånn der man snakker om at han har drept George Floyd, og da det jo hele på en måte rett, altså han jo uskyldig til han selvfølgelig dømt, det håper man gjerne, eller mange forbi, tenker jeg, og så det jo på en måte det jeg tror første som jeg tror norske som jeg tror skrev det, bare som eller henviste til en ganske bra mediumsak, bare skrev, kan det være at Derek Chauvin blir frifunnet. Mm. Og det på en måte den diskusjonen der, liksom, både liksom nesten tabu, og liksom det ingen som har diskutert i det hele tatt at det faktisk kan skje. Da. Ja, men du må huske at politiet jo satt til å være statens maktapparat. Så altså, en politimann i tjeneste vil alltid ha anledning til å bruke nødvendig makt. Og hva som nødvendig makt, det vil variere fra sak til sak. Mm. I Norge har vi ubevepnet politi, så det setter jo visse grenser. I USA så har du et bevepnet politi etter kun få uker på politiskolen. Mm. Og det jo en voldsom forskjell, både i hva man faktisk har kunnskap, hvordan man skal bruke ting, og hvordan man reagerer i stressede situasjoner. Og det ser man da utfallet av i noen av disse sakene. Angriper du en amerikansk politimann, så er det ikke så mye som skal til før det våpnet er oppe, og kanskje også blir brukt. Mm. Og normalt vil altså da politimannen ha sagt, rett til å bruke makt, rett til å forsvare og løse opp i bråket situasjonen. Det vil du også ha i Norge, slik at vi har jo hatt saker i Norge hvor politiet har måttet bevepne seg, og hvor de har skutt, og forstått skutt for å treffe. Ikke forhåpentligvis normalt ikke for å drepe, men for å treffe og også har tatt liv. Men det er ingen som av den grunn tenker på at dette er et forsettlig drap og knapt et uaktsomt drap, fordi at det er altså en maktanvendelse som du har lov til å bruke, men som har hatt et uheldig utfall, et utfall som går lenger enn det som man hadde håpet at det skulle skje i situasjonen. Men man skal jo ikke skremme maktapparatet fra å bruke makt heller, si at jo, hvis du nå gjør en feil i en situasjon hvor du er nødt til å agere, så ender du selv i fengsel, altså da vil du jo frata muligheten til å si, utøve den makten. Ja, nå må du bare stelle meg hvis det er tatt ut tiltale eller på en måte hva til han Derek Chauvin, men er det ikke sånn at hvis aktor går inn med en sak da, at han sier dette her var et forsettlig drap, så risikerer han på en måte å gå og angripe situasjonen og casen helt feil, at han da blir frifunnet fordi de angriper hele situasjonen. Det amerikanske systemet er nok litt mer sånn, for der avgjøres jo alt i, av juryer, alle skyldspillene avgjøres av juryer, og det er ofte en del følelser inn i bildet også, når du har en ren juryavgjørelse, for der har de heller ikke som i Norge en rettsbelæring, hvor administrator driver og forteller dem om hva de er nødt til å legge til grunn på sånn og sånn måter innenfor justen. Altså, de får en veldig fri anledning til å drøfte de bevisene som er forelagt for dem, og trekke en konklusjon. Og hva de da bygger på, det vet man jo ikke alltid, men det er klart at i en sak hvor du har en tiltalt hvit politimann mot en svart person som da er blitt utsatt for vold og oppe til et tilfelle drap, så er det klart at det vil kunne prege situasjonen. Og det vil kunne gjøre at noen har forutinntatthet i forhold til hva man vil svare og ikke svare, og det igjen gjør at man kan miste tilliten til rettssystemet, og det igjen gjør at man kan få demonstrasjoner mot hele sin myndighetssystemet. Så dette er ikke så veldig enkel situasjon å forholde seg til i en jurisak. Ja, det der må jo være en helt sinnssyk sak med så mye press og på en måte helt uante konsekvenser, da, som på en måte nullstille seg til det greiene der, og politiske krefter som er inne fra alle hold, altså den der hvordan, det blir jo veldig interessant da, å se hva som skjer videre, men det, der viser det seg bare sånn at det er jo sjeldent du ser rettsaker og situasjoner som er så ladde og så betente, og så nesten folkedømte som han er da. Nei, det har du helt rett i. Det er derfor det får så store konsekvenser, for det har liksom et tilliten rettsapparat å gjøre, men problemet for domstolen er hvis den sitter i en sånn situasjon og tenker at ja, folk har bare tillit til domstolene hvis vi domfeller den, hvis ikke blir det store demonstrasjonstog. Altså, da får du i hvert fall ingen rettferdig rettegang. Mm. Og det kan jo godt være gode argumenter her som gjør at han faktisk ikke skal dømmes, uten at jeg snart kjenner noen, disse sakene i detalj på noen måte. Mm. Men det er åpenbart at det er grunnlag for et forsvar også i dem. Og da er det like farlig at retten er påvirket på den måten, altså demonstrasjonstog mot et bestemt resultat, enn at man bare sitter med en oppfatning om den tiltaler den man følger uansett. Hva tror du skjer da? Nesten umulig å vite, fordi det er en sak som er under etterforskning, og du har jo også sett at det har kommet forskjellige videofilmer, for eksempel forskjellige vinkler frem, som gjør at man kan sitte med et forskjellig inntrykk av hva saken handler om. Det er derfor man må være i retten, følge saken for å kunne dømme i den, ikke gjøre det på media. Og dette her, nå kommer jeg til å tenke på en
en sak som du hadde veldig tidlig, en av dine første klienter som var en asylsøker, som begikk tre voldtekter og et drap. Hvis du har lest et eller annet sted her, så var en av dine første caser. Stemmer det. Og da var det litt sånn, du kalte det den lille mannen mot det store systemet, type case. Han var jo helt alene og kan du, ja altså, det var en person som var, han var anklagd for dette, han hadde nektet for disse forholdene. Det var han mot alle. Mm. Og det tenkte jeg, alle skulle jeg også, alt som var av media på det tidspunktet, som jo skrev negativt om det, selv om det ikke var så mye omtale på forhånd som det er nå om dagen med nettaviser og så videre. Det var da, heldigvis, bare papiraviser som kom ut i ettertid daglig. Mm. Men også der var journalistene på jakt etter å få skupene på forhånd, og liksom gjerne intervjue vittner og intervjue politifolk og få dem til å fortelle om hvor ille dette er før saken presenteres i domstolen. Og da blir det plutselig en mot alle, og derfor er det viktig at da den ene som er mot alle har et godt forsvar, altså slik at han kan sørge for at de argumentene som kan være motargumenter faktisk kommer frem i retten. Mm. Ikke at de drukner i antipati eller sympati. Eksempelet annen veien er jo Breivik, for eksempel, som jo ingen hadde spesielt sympati med, men som var pukka nødt til å få et godt forsvar hvis han skulle få frem argumentene sine. Mm. Vil du si, sammenligne den Floyd, eller alle de sakene vi har hatt nå, liksom, er det alle sånn en liten part mot det store systemet, i og med at på en måte man har null sympati eller empati eller støtte fra? Straffesak generelt er gjerne det, fordi at i en straffesak så sitter du med en person som til slutt blir anklaget. Hele apparatet har da vært mot dem på forhånd, altså politien, etterforskning, påtalemyndighet. Mm. Du sitter der alene mot en anklage, og det, da er du svak. Da trenger du bistand. Er det litt sånn, for forsvarsadvokater, er det litt sånn litt attraktivt det, med litt sånn her David mot Goliat-saker? Du må i hvert fall tåle å være David i slike saker, og David får nok mange nedlag underveis, men han velter det, skal veltes. Ja, for det er jo unektelig på en måte også sånn for advokaten sin side å gå inn i en sånn sak, da, så er det jo en unektelig, en enorm oppside der, på en måte hvis den, skal vi si, den lille part mot det store systemet skulle tape som forventet, så går det som forventet, men skulle det på en måte advokaten vinne fram med et sensasjonelt liksom, seier i den rettssaken, så ville det være en kjempeoppside sånn advokatmessig, tenker jeg, sånn karrieremessig, oppmerksomhetmessig, at man gikk inn i det på en måte det som var nesten umulig, og så er det så utrolig stor oppside ved å faktisk vinne det. Jeg hadde jo en slik sak, ja, i sivilsammenheng, men den er jo kalt Røvegen-saken, eller småsparesaken, ikke sant? Hvor du hadde en småsparer som fikk sak mot DNB, som hadde solgt masse fondsandeler, og som jo endte i høyesterett, hvor alle dommerne i høyesterett i plenum satt og behandlet saken, og avgjorde enstemmig at da min David i saken vant mot Goliat, og det er klart, det er en sånn type sak, som jo også i det tilfellet medførte at jeg vant en advokatpris året etter som beste advokatprestasjon, ikke sant? Så det er klart at ja, det er sånne ting fanges opp, det blir lagt merke til når det kommer resultater som er kanskje ikke forventet, men som likevel er høyst ønsket. Det er sikkert mange som lurer på, så sier eksempelvis du eller mange advokater nei til veldig mange saker også? Eller klienter? Kalenderen gjør at man er nødt til å gjøre det, men prøver så langt som mulig å ikke gjøre det, men der er det også en forskjell, fordi at en god advokat skal ikke legge saker opp for domstolene som ikke kan føre frem. Mm. Men er det først måte andre som har brakt deg inn for retten, så må det ha noen som forsvarer saken din. Mm. Så det er liksom to forskjellige oppgaver i dette her. Og hvis du er saksøkende i sammenheng, så er det nok sjelden at vi sier nei, fordi at du ikke fortjener å ha en advokat som tjener saken din. Mm. Men det kan godt være at at rådet som advokat i den saksøkte er at her legger du deg bare flat, for at denne taper du, her skal du bare gi deg med en gang, og da følger noen valg enten det, hvis ikke, så må man helt gå videre. Exakt. Men hvis du er i en situasjon hvor du skal vurdere, skal jeg ta ut en stevning, ta ut et søksmål, så bør advokaten ha ganske klar oppfatning om at du skal, i hvert fall sannsynlig vinne saken. Mm. Eller som sagt, gå tilbake til klienten at hei, den saken her, 75% sannsynlighet, så taper du saken hvis du anlegger søksmål, men for deg så har den en så stor ideell interesse, at hvis du ønsker det for å få en avklaring, fordi du nærmest ikke kan leve med å ikke ha en avklaring fra domstolen og leve med uvissheten, ok, fint, da skal du anlegge den for deg, men da skal du i hvert fall ha det skriftlig for meg på forhånd, at dette er vår vurdering. Samtidig er det en intern vurdering, så den må jo advokaten aldri formidle utad. Altså, du skal jo alltid gå til kamp, holdt jeg på å si, med uttrykk av en sak du skal kunne vinne.
Er det liksom alltid sånn at man finner til slutt en advokat som har lyst til å kjøre saken din? Hvis du leter lenge nok, er det... I så fall vil jeg si at det nesten dessverre, fordi at hvis du får nei noen ganger på å anlegge et søksmål, så bør det være et hint til vedkommende. Mm. Så da plutselig kommer en advokat og sier at selvsagt skal jeg vinne saken din, så er det ikke sikkert at det er et godt råd. Nei, det er liksom litt med å finnes det liksom nok... Altså finns også kyniske nok advokater som villige til å ta i på en måte alt uansett sånn systemet rigget? Jeg redd for at svaret på det vil være ja altså, jeg tror du vil alltid finne en advokat som vil kjøre saken din, men sagt det en veldig kortvarig glede fordi at om du da får kjørt en runde i systemet så sitter du plutselig igjen med en hjelp noen millioner i saksomkostninger etterpå fordi at du ikke fulgte rådet til de fire første advokatene dine, ja. Da tenker jeg at du kanskje gjorde deg selv en bjørntjeneste. Mhm. Du nevnte jo kort kalenderen din her et sted, og det vel sikkert noe du har svart på 1000 ganger før, men jeg jo ekstremt opptatt av det her med kalenderen, og hvordan man organiserer døgnet sitt, hvordan man legger opp livet sitt, rett og slett. Det snakker vi jo masse om i podcasten her hele tiden, og det jo ingen tvil om at du har din metode på, skal vi si, makse døgnet, eller optimalisere døgnet sånn i forhold til å vekte jobb, fritid, familie. Har du på en måte en klar plan på hvordan du organiserer dagen din? I morgen skal jeg for eksempel ha en familieutflukt til Kongsvinger fengsel, der skal jeg besøke hver klient, så ja da, det er fullt mulig å kombinere disse tingene. Men nei, jeg har en flink sekretær, eller assistent som det heter nå, som da styrer kalenderen min, og hun putter inn alt og setter det sammen, så jeg kan stort sett bare slå opp i den og fortelle dem hvor jeg skal være, så får jeg saken opp foran meg, så det er... Det er du nesten nødt til å ha noen som organiserer det for deg, i hvert fall så mye som jeg holder på med det selv. Ja, og da, men har da på en måte definerer hun livet ditt da, mellom for eksempel 9 og 5? Ofte både før og etter. Av og til setter du noen podcaster på kveldene, for eksempel. Og er podcastet på Fornebu, hvor du har sagt ja til nå, da? Uff, ja, ja. Ja, ja, men det er sånne ting, men det er hyggelig å presentere. Det er hun som har sagt ja til den. Så når du, kan, kunne være interessant å høre på en måte, hva er rutinene dine? Hva, har du noe fast du gjør hver eneste dag, hver eneste morgen, for eksempel? Stå opp. Stå opp. Jeg synes det er en veldig god rutine å ha. Den er ikke dum. Men nei, altså, egentlig ikke. Det varierer hva jeg skal, når jeg skal, hvor jeg skal. Jeg kan stå opp si, 3 om morgenen, fordi jeg skal være i høyesterett klokken 9, da må jeg være på jobb klokken 4 og trenger de 5 timene før jeg skal i retten. Jeg kan stå opp klokken 11, fordi at jeg ikke skal i retten den dagen, hvis det skulle finne en sånn unntaksdag eller en sak har falt bort, så... Det er veldig, veldig varierende. Gjennomgående, veldig dynamisk. Det er ikke noe sånn som en kaffekopp. Er det noe på en måte en helt essensiell brikke? Nei, jeg er ikke så veldig glad i kaffe. Jeg drikker det av og til, men jeg har ikke noe særlig hang-up eller mest på det. Det er ikke like sent, for da får jeg ikke sove. Nei, ikke sant? Så, okay, du har et veldig dynamisk mønster på både arbeid, og da blir det jo også på en måte at søvn også kanskje må tilpasses litt etter arbeidsmengde og forhold. Det gjør det jo, og det gjøres nesten automatisk. Sånn. Kroppen som bestemmer det, men jeg kan, selv om jeg legger meg 2, så kan det hende at jeg av og til finner at jeg må opp klokken 4, da er jeg opp klokken 4, og ellers så er det 11. Jeg opplever også at kroppen... Hvis kroppen sier til meg at nå skal du gjøre restsaken, og du gjør sånn og sånn, da sier den også at du må stå opp. Ja, så merker jeg at hvis du legger deg klokka 1, og så skal du ta et fly klokka 5, så er jeg opp gjerne på et par ganger før klokka 5, for det er så utrolig, det er et eller annet i kroppen som sier at nå må du våkne snart, mens... Når du helst ikke skal nå, da er jo kroppen helt nesten umulig å få opp av den der senga. Det er vel innstilt på en eller annen måte, da. Det er bra det. Ja, så, men du legger du inn noen flere søvnøkter i løpet av dagen. Jeg er veldig interessert i det med søvnmønstre, på en måte, fordi jeg planlegger å gjøre en liten... Planlegger å sove? Ja, det planlegger jeg også. Det har faktisk blitt mer av noe som ungene har blitt store, men mer sånn der, er det noen fordeler å på en måte... å hente ut av døgnet ved å for eksempel sove 2 ganger på dagen, sånn klassisk siesta. Jeg foreløpig ikke kommet dit, men jeg går til min far og bestefar igjen, så sov de jo middag, kan man si, begge to. Og det er vel noe man kanskje gjør når man blir litt eldre, hvis man skal få mer ut av dagen. Foreløpig så har jeg ikke sett noe behov for det, men jeg ser for meg at det kan ha sine positive sider, hvis du har behov for å slappe av litt, og også være opp igjen etterpå, eller jobbe videre, eller for en skyld bare være sosial etterpå. Altså, du sier at du liksom merker kroppen når den trenger søvn, da sover, har du sånn der soveutøkter da? At i harde perioder så kan du sove dritlenge, eller er du som på en måte aldri senere enn 7 morgenen? Eller? Nei, jeg har ikke sånn veldig stort behov for søvn, så jeg tar det når jeg kan få det, liksom, men det er veldig sjeldent at jeg tenker at jeg må ha det. Koble bort mye av sommeren, og skru av klokka og tankegang med klokka på sommeren, det er også ganske greit, men... Ellers så går det ganske greit. Men hender det ofte at du er helt utslitt da?
Ikke ofte heldigvis. Det hender at du føler at du si, utblåst når du ferdig med å holde en lang prosedyr en lang sak for eksempel, og kan puste og godt kan tenke at du ikke skal løpe rett på kontoret og sette opp neste sak. Mm. Men det går stort og greit også. Ja, det ikke sånn gårdsarbeideren som har vært ute og pløyd åkeren hele dagen utslitt, sånn fysisk du kjenner oss på en måte at nå jeg litt utmattet at det har vært noen ja, sånne. Ja, det hender du får følelsen. At når du utblåst og holdt på veldig lenge med en sak, så kan du føle deg fysisk sliten, men ikke verre enn at du greier å komme deg på beina igjen. Mm. Men du trener du noe, eller gjør du noe på en måte en sånn fysiske aktiviteter? Nei, veldig lite, ikke fast i hvert fall. Det sagt, gå turer vel det meste å bruke beina, holde hodet våken på den måten. Mm. Det jo klassisk også, sånn forfattere sier at gåing er jo liksom, spasertur er en viktig del av forfatterskapet da. Ja, da kan du tenke på det da. Tømmer du den her, det var en sånn en fyr jeg liker å følge som på en måte også proklamerte, men gåtur er helt essensielt sånn, å tømme den mentale innboksen. Det likte den veldig godt på en måte at når du har liksom tenkt, du går lang nok tur, og så går en og en halv times tur, så tenker du til slutt gjennom så mye at på en måte, det ikke mer nesten å tenke på da. Altså du løser du mye av gåten din alt på å si. Ja, mange verdensproblemer løses på en god gangtur. Mm. Også men ikke minst altså, i yrkessammenheng, altså komme på ideer, tanker. Mye som dukker opp i løpet av en sånn situasjon også, men så er det også mulig å koble alt ut, så det kan også være behagelig av og til. Hører du ikke du går uten musikk? Ja, jeg har ikke noe sånn aldri hatt noe oppsi Walkman eller lignende varianter å gå med, så Hører på musikk da? Ja, det ender opp, men da det mer sånn det som måtte være på radioen til enhver tid. Altså, jeg har ikke noe sånn stort engasjement i å finne musikk og bruke det til noe avkoblingsdel. Nei, hva det går i da? Klassisk? Kan være. Mest type P4-musikk, så det vel lygere generasjon da, ikke det da? P1, P4 type ting, ja. Hmm. Og med noe annet som vi også veldig interessert i dette programmet her, nemlig mat og kosthold. Har du noen dogmer der som er kunne vært interessant å Nei, jeg er type alltid etende, så det blir jo ganske greit. Jeg prøver å passe på at du ikke får alt så mye liggende igjen langs livet etterpå. Ja. Så holde litt fisk og kjøtt og ren mat og sånn, har jeg lært det skal være fornuftig, men det går seg til. Det er klasse. Altså, det er veldig, på en måte, du hører som du gjør veldig lite på en måte ut av de Du har ikke noen sånn klare filosofi rundt verket sånn det med søvn, mat eller og skru timene til, som er på en måte veldig sånn populært blant unge nå, da, på en måte, kanskje til det sykelige også, da, at man liksom fokuserer for mye på liksom tune dagen. Ja, men det er det man ikke må gjøre, altså, du kan ikke bli for sykelig ut av det, du kan ikke være for bastant på å gjøre sånn og sånn hele tiden. Du må ha frihet til å kunne variere litt, men vite hva som er viktig, og samme med spisedelen. Altså, ja, jeg spiser sjokolade en gang iblant fortsatt, selv om jeg spiste mye mer før. Mm. Det kan ikke helt sluttebrukere, selv om rådet er å ikke spise det, og ta havregrøt eller smoothie om morgenen i stedet for. Altså, ja, greit nok, det du gjør, det er en god del, men det blir fortsatt sjokolade iblant. Ja, ja. Viktig også. Den friheten er du nødt til å ha der. Ja, herregud. Du kan trives, du skal liksom ikke være i et mønster hvor du gjør ting som andre mener du bør gjøre. Ja, makes sense. Jeg liker det. Det høres ut som en dynamisk omnivåer som ikke skal få diktert noen retninger der. Altså. Noe helt annet. Lurte på, hvem synes du er mest interessante norske forsvarsadvokaten gjennom tidene? Er det noen som inspiratorer? Det er et interessant spørsmål, men gjennom tidene ble det plutselig spørsmål så mye større enn det som liksom, ligger i det. Hvis jeg forholder meg til de jeg faktisk vet noe om, så er det litt lettere. Nyere tid, jeg har på en måte hørt om førsteadvokatene når Høyesterett hadde sitt første møte 30. juni 1815, og deres prosedyrer i skranken, men jeg har liksom ikke noe bilde av det utover det, og jeg har ikke noe bilde ut av forsvaret rundt Vidskun Kvisling og landstingsoppgjøret heller, selv om det jo var veldig mye godt og spennende forsvararbeid i den tiden. Så for meg så var jeg oppe i de som var advokater da jeg var på studie og fremover, som da er personer med stort engasjement, som liksom blitt jeg merke i. Jeg hadde jo mye å gjøre og kontakt med da oppe Hestnes, Norus, Staff, som liksom var de tre kanskje største navnene på den tiden, det var forsvarsvirksomheten, men også de sivile advokater, så hadde Johan Hjort som drev veldig mye, som var en person som du virkelig lyttet til. Formen av advokatforening var han på sin tid.
Så det mange folk. Du hadde Arne Haugestad som var veldig sentral I politikken og en general I nei til EU, eller nei til EF-kampen mm. som du vet I 72 og som var høyesterettsadvokat som jeg traff ofte I retten. Du får på en måte med et engasjement som du trekker med deg videre. Det har jeg veldig sans for, altså de som står for noe, for å si det sånn. Mm. Men jeg tror aldri jeg har greid å trekke ut at det en person som forbilde, eller som da kan si at du ønsker å se for mye på, men den kombinasjonen av alle sammen. Så det startet jo med bestefaren som justisminister, som han hadde mye diskusjoner med i barndommen om landsriksoppgjøret, det som fulgte med. Med fars advokat, liksom, jeg plukker jo fra alle hold, og prøver å sette sammen den figuren som jeg tenker best ut for, eller selv ønsker å være. Mm. Du sa din bestefar? Ja. Ja. Og var det samtaler du hadde når du var sånn typ I 10-årene, 20-årene da? Eller? Ja, egentlig fra før det også. Fra 6-7 års alderen så var jeg der. Egentlig så, Ose Gunnarsen var justisminister, han egentlig min grandonkel, men han ble min bestefar fordi at det var der jeg var I hele barndommen. Var der ukentlig, var på ferien der. Og da det vi stadig diskuterte ting, og han syntes det var veldig morsomt når jeg på en måte fanget opp temaer og stilte spørsmål, han var veldig glad I å fortelle, men ikke... Ikke tre nedover hodet på meg, ikke sant? Men for meg selv til å resonere og tenke og sette meg inn I situasjonen. Hvordan ville du ha reagert hvis sånn og sånn tankegang, liksom? Ja. Mm. Og så spør jeg, hvordan han gjorde det liksom, I praksis? Altså, det ble veldig mye sånn også. Det klart at sånt... Det skaper gode rollefigurer. Det nesten som sånn brain teaser, sånne caser som du fikk av de, da. Så du fikk teste deg på. Ja, men vi hadde en diskusjon på dødsstraff, for eksempel, hvor jeg så... tok den enkle varianten utgangspunktet at dødsstraff, det han imot, ferdig med det liksom. Mm. Så han også, det jo I og for seg han også, men han som justisminister I 45, så måtte han fullbyde ganske mange dødsstraffer, før han benådet alle fra 48 og fremover, liksom, for da hadde samfunnet tint noe ned, altså det var ikke så stort ramaskrik igjen. Mm. Men han tok den realpolitiske tilgjengelig, så at hvis han som justisminister, selv om han var mot dødsstraff, hadde benådet for eksempel Quisling eller de andre som ble da henrettet I 45-46, så hadde det blitt revolt I samfunnet, ikke sant? Da hadde på en måte samfunnet ikke akseptert, og regjeringen hadde blitt kastet, og de hadde blitt henrettet likevel. Mm. Så på en måte, de tenkte såpass langt I dette her, ikke sant? At da måtte det vike. Men når det har gått noen år, så er det at nå kan prinsippet vinne igjen, og da blir det stopp, og det virket jo. Men var det en ting han hadde hengt seg litt opp I? Altså spesielt, ja, fordi at han brukte det veldig som eksempel på at ting ikke absolutt. Altså si at grunnholdningen var nei til dødsstraff, og så si at ja, men, sånn må det jo være, man dreper ikke folk for å Så de forteller dem at det galt å drepe folk, altså det på en måte sånn jeg har lært det fremdeles I tiden. Men sånn å si at ja, det fint, og det greit idealistisk utgangspunkt, men I den virkelige verden så kan det ikke alltid være sånn. Mm. Da må man se realistisk på det, og det var noe av det han da lærte meg I den sammenhengen der, at prinsipper greit å ha, men de kan ikke alltid være avgjørende. Var det kanskje på en måte noe også som planta seg hos deg I så forhold til det vi snakket om I sted, da, politikken versus jussen, det der med... politikken ja, uforutsigbar. Det et annet aspekt med politikken, at man skal også bli gjenvalgt. Det masse andre krefter inne I bildet der som gjør det så komplisert. Da. Ja, og derfor politikken mye mer følelsessynssyke vurderinger, og kanskje ikke får høre fullt så mye. Men det gir også... Altså det politikeren, det jo Stortinget og regjeringen som den utøvende lovgivende makten I Norge. Altså det de som skal effektuere politikken og drive landet fremover. Mm. Domstolen skal bare foreta vurderinger av om ting har skjedd på riktig eller gal måte. Mm. På samme måte som når domstolen da, også i det senere året føler seg forpliktet til å avsi dommer på dødsstraff, at de har liksom sier lovverket, og det sier høyesterett, så det må vi forholde oss til, så fulgte jo det jussen. Mm. Mens justisministeren kunne si at ja, takk for dommen, jeg gjør den om. Mm. Er det noe, kan du greie å finne noen fellestrekk med nevnte advokater da, som du synes på en måte enten inspirator eller har vært ganske store, det liksom noe som går igjen blant toppadvokater som du kan kalle fellestrekk, hvordan å hente ut noe sånt? Altså det å stå for et standpunkt, ikke bry seg så mye om hva allmennheten måtte mene, eller hva folk flest måtte være, ikke tilpasse en argumentasjon eller være redd for en argumentasjon, det tror jeg noe av det viktigste. Og særlig I kontroversielle saker, så det livsviktig at du ikke lar deg prege av flertallet, ja. Og hva de forventer liksom, at du skal gjøre. Du skal helst ikke gi klienten din backing, du skal helst ikke støtte ham, for dette så forferdelig. Altså, en slik forventning rister jeg bare på hua, og da tenker jeg at det helt meningsløst. Mm. Og så det da noen som kommer tilbake igjen, og hvis du putter meg over I den politiske verden igjen, sier liksom at ja, nei, han der kan vi ikke ha på lista, for han forsvarer jo skurker, liksom, så det går jo ikke.
Og da jeg tenkte liksom, hallo, hvor i verden du? Hvis du ikke greier å se den forskjellen, så hører du kanskje ikke hjemme I politikken selv heller. Mm. Det noen av disse mediestormene du har vært I som på en måte du husker ekstra godt, som sitter litt I ryggmargen på en måte? Eller noen sånne tøffe runder? Ja, så det har jo vært flere runder, for eksempel rundt en klient jeg har hatt som heter Batti, som har vært mye omtalt, og hvor bare politiet blåser på han, så blir det gjerne store avisoppslag, og hvor hver gang så får man da en gjengivelse av tidligere har han vært arrestert for, tidligere gjort sånn og sånn, så glemmer man at han rent faktisk tidligere så han faktisk frifunnet for disse tingene, og så blir han en form for en negativ figur per definisjon, og sånne ting jo ganske farlige, og hvor media da går I den fella, og så jeg tenker at publikum liker han ikke, så det ganske negativt om han liksom bruker det som en tilnærming. Ja, at de skriver, eller visker I øret av politiet, mener du? At liksom, dette her den tidligere voldsdømte, tidligere ransdømte, altså... At ja, noen har jo navn den typen, at fordi at media har skrevet sammen så mange ganger, så det sin selvoppfyllende profeti. Mm. De skriver at en person tiltalt for terror, og så skriver de med veldig små bokstaver etterpå at han ble frifunnet for terror. Og neste gang de skriver om det, så han da den tidligere terrortiltalte. Fordi at de kan ikke skrive tidligere terrordømte. For det han frifunnet for. Ikke sant? Så det har litt å gjøre med hvordan media velger å presentere en person. Ja, det tenker du litt uredelig da? Til den jeg tenker det veldig uredelig, men ja. Tilsvarende da den personen som du nødt til å stå ekstra opp for. For å sørge for at rettighetene blir ivaretatt, og at du ikke blir hengt ut på at du ikke skal henges ut. Men det liksom noe PFU burde følt bedre med på da? Altså bruke den type liksom, uredelig karakteristikk? Ja, men det ikke de flinke nok til. De godtar det alt for mye, alt jeg vil si, på samme måte som media generelt gjør. Er det en evig story at pressen og politiet litt mer på lag enn pressen og forsvars? Ja, det så du vel aller best I Bergen på 90-tallet vår, hvor det var symbiose mellom politi og, og lokalmedier som du har skrevet mye om I ettertid. Og det mye sånn andre steder også. Det veldig mye utveksling av informasjon begge veier. Mm. For de som ikke kjenner til det, eller kunne fortalt veldig kort om akkurat det, det du nevnte der? Ja, det var jo flere saker hvor, for eksempel en sak som jeg var nå borte som ble kalt Greven-saken, altså hvor en person I Bergen ble tiltalt for å et drap og for å ha tent på en del kirker, og hvor bakgrunnen for at det deltatt hadde tiltale for kirkebrandene, det var at han hadde vært et anonymt intervju med to journalister I Bergens Tidende, og som da var helt anonymt, og sin med vilje, men samtidig som intervjuet var anonymt, så gikk de til Kripos og ga politiforklaring, og forklarte hvem de hadde intervjuet, og hvor de hadde intervjuet han, og alt mulig slikt, og hadde det samspillet med politiet. Og det var dessutom en grunnlag for at det ble en tiltale I saken og senere en dom. Så det klart at da kanskje noen I media og politiet noe for nærme når begge bryter sine etiske regler for å nå et villigt resultat. Og det ikke noe man tar hensyn til I rettssalen at det spillet der blir spilt? Nei, egentlig ikke, fordi at når du står I rettssalen på dette, så jo domstolens oppgave å finne ut hva som har skjedd. Ja. Så at da andre har brutt sine etiske regler på forhånd, det gjør jo ikke at det blir mer eller mindre sant, altså man vurderer sannhetsgehalten I det, men det et alt for nært samspill, og journalistene kunne jo med hell ha sagt det som står I loven at de skal si, nemlig at her vil jeg ikke uttale meg til kildevernet. Det jo en lovbeskyttet rett. Altså, så de har jo ikke noe plikt eller rett til å komme de uttalesene de kommer med, men du kan ikke nekte dem å gjøre det når de velger å gjøre det. Mm. Altså, det burde jo være så enorme konsekvenser. Altså, nå vet jeg ikke etterspillet av det, det for journalistene og de involverte, men det der liksom å bryte et av de hele prinsippene der som journalist burde jo liksom ha på en måte nesten være som tilsvarende avskilting da, altså på en måte når andre yrkesprofesjonelle svikter liksom sin stilling. Ja, men der har jo ikke pressen noen sanksjonsmuligheter da, og PFU har jo ikke noen sanksjonsmuligheter mot noen journalister heller, de kan jo I høyden si at et medie får kritikk, eller at media har brutt god presseskikk og så videre, så får du jo null konsekvenser for den journalisten som I så fall har brutt reglene, I hvert fall av det som merkes utad. Det jo egentlig bare I denne VG-saken med Trond Giske at man har sett at det har fått reelle konsekvenser for en involvert journalist, fordi at det ble så sterkt press tilbake på VG at de måtte reagere, men også I forhold til et forsøk på å skjerme vedkommende. Så det klart at det en ganske beskyttet situasjon å være journalist I Norge. Vet, er det liksom at man som journalist kan peke på redaktør også? Det liksom på en måte et sånt...
blame game som vanskelig å... Redaktøren har jo ansvar og skal ha ansvaret, ja. Og en sjef skal alltid ha ansvaret til underordnede, men det klart at der underordnede gjør feil, så man nødt til å følge opp dem også, slik at de i alle fall ikke gjør det igjen, og helst får en reaksjon på det hvis man har vært begått alvorlig etisk brudd, sånn som alle andre yrkesgrupper får. Mm. Altså om en advokat gjør en feil eller bryter regler, så får advokaten personlig kritikk. Mm. Det jo ikke advokatfirmaet som får en sånn form for advarsel uten noen konsekvenser på noen som helst måte. Advokaten kan miste bevillingen, det kan ikke en journalist gjøre. Men hva kunne vært et effektivt virkemiddel for å liksom, for at gjøre journalister, for å unngå de der, det jo, de fleste journalister jo redelige, men på en måte for å unngå at noen bryter de hellige prinsippene der da? Altså, punkt en kunne jo være å ta et individansvar også der, altså at man klager ikke bare inn en avis, man klager inn en journalist som den som er ansvarlig for artikkelen, og at PFU også vurderer den enkelte journalist sin etikk i forbindelse med dette. Og at man får opp et kort på seg, da, på samme måte som for eksempel da, advokater har, hvor det den enkelte advokat som står i advokatforeningen og som kan få kritikk og mistebevilling, mens det for journalistene så er det altså medier som sådan som kan dømmes eller få kritikk, mens enkeltjournalisten ikke har noen kort på seg, ikke har noen rulleblad, ikke får noen konsekvenser. Mm. Det sånn, for forsvarsadvokater får man liksom sine fiender og allierte blant journalister der også, det litt sånn spill det kanskje ikke riktig, men det, det viktig å ha allierte og pass, altså, det liksom, finnes det journalister som går veldig etter visse advokater og på en måte at det en slags krigszone? Det ser man jo, som følger avisene de siste året, så det vel inntrykk av at noen har mer søkelys på seg enn andre, uten at nødvendigvis alt er berettiget. Samtidig skal advokater som mange andre yrkesgrupper som faktisk utøver makt eller har makt, tåler å bli sett i kortene, så lenge det gjøres på en saklig måte. Så ikke noen kritikk omkring det, men du merker jo åpenbart at det er sånn. Og det er klart at hvis jeg ser på den andre veien, jeg kan snakke mye mer med en journalist som jeg har tillit til, for jeg vet at vedkommende er etisk korrekt, opptrer på en etisk korrekt måte, ikke feilsiterer og ikke på en måte vil lage skup ut av noe som det ikke er grunn til å gjøre det, hvor du kan ha en mye mer åpen dialog enn en som du enten ikke kjenner og er veldig formell overfor, eller en som du enda verre kjenner litt motsatt retning, som du helst vil unngå å snakke med altså på en annen måte. Det er klart at det vil jo prege en hvilken fremst person som kommer i kontakt med journalister, hvordan man opplever den situasjonen. Mm. Så er det de som opplever det kanskje en gang, så tenker jeg at alle journalister er forferdelige, eller alle journalister er flinke eller gode hvis de får positivt oppslag, ikke sant? Men du lærer ganske fort at det er forskjell på personer. Interessant. Nei, det der, jo, også, apropos, sånn i forhold til Jensen-saken, hva synes du pressen har oppført seg der? Jeg synes de har gått mye i flokk, og det noen som kanskje ofte opplever, men... Hvordan da? Ved at før saken var... Før den kom opp for tingretten, så følte jeg at jevnt over at vi hadde nådd det som jeg sa var målet, nemlig at det skulle være nøytralt, altså... Da den saken startet, tror jeg folk mente ut fra leste avisen og dommer og så videre, at her er det argumenter for og det er mot, og vi skjønner ikke helt dette her, men vi gleder oss til å høre hva som har skjedd. Det var på en måte nøytral tilnærming. Så saken var ferdig. Jeg kom jo til prosedyrene i tingretten, og når vi var ferdig med prosedyrene, så skrev jo alle avisene jevnt over, og hadde kastet tilbakemeldt meg at ja, nei, dette var jo en rar sak, her tror vi ikke det blir dom, fordi at dette var litt for springende, her er det ikke noe fellende bevis, det er ikke noe smoking gun. Det var på en måte tilbakemeldingen når prosedyrene var alt. Når dommen ble avsagt i tingretten, med et felleresultat, så var jo plutselig alle medier utsatt. Dette var en knusende dom, og denne er det umulig å angripe, nå er det noe skyldig. Mm. Det hadde jo ikke skjedd noen ting fra den dagen vi holdt prosedyrene, til den dagen dommen ble avsagt, unntatt at da noen dommer hadde skrevet ned papiret hva de mente hadde oppfattet av saken. Men det var nok til å snu pressen. Og det er også, synes jeg, veldig rart når pressen er til stede selv hele tiden, også da fordi at noen andre mener noe, så skal de mene det samme. Mm. I stedet for å holde på sin egen oppfatning, eventuelt ettergå det videre, eventuelt ha en mer nøytral tilnærming. Så da vi startet opp i lagmannsretten, så følte jeg det motsatte. Da følte jeg jo at der satt alle med den oppfatningen om at her var den tiltalte skyldig, men greier vi å bevise at det er tvil eller at den er uskyldig gjennom hovedforhandlingen, eller blir det stående på en skylddel, fordi at det hadde alle mediene skrevet om. Mediene skrevet at det var en vanskelig sak, utfordrende forsvar og så videre, ikke sant? Som jo var en føring om at her skulle det jo en dom til. Så vi har merket veldig de store trekkene i den saken. Hva handler den der hele omvendingen der om da? Altså, gjør det mer lesende? Kanskje en autoritetstro til en viss grad.
Noen har sagt noe, vi stiller ikke kritiske spørsmål til domstolene I Norge, vi liksom godtar at de kommer til en konklusjon. Det kan være bra I et samfunnsperspektiv at noen treffer en endelig avgjørelse på vegne av alle, men det kunne også være bra hvis man fortsatt var kritisk til det som en ganske viktig og sentral statsmakt. Og det synes jeg pressen I mye større grad bør være, altså ikke godta at det foreligger en dom, og da saken endelig avgjort. Men veldig viktig at man åpen hele veien og gir I straffesaker, følger det som menneskerettighetene sier, nemlig at man uskyldig til det motsatte endelig bevist ved dom. Mm. Og hvis presten bare har den I bakhodet, det ikke noe som heter, det noe som heter forhåndsdømming. Det ikke noe som heter forhåndsfrifinning. Mm. Og det ikke helt tilfeldig, fordi at en person skal ikke behøve å forhåndsfrifinnes, fordi at vedkommende uskyldig, inntil det foreligger en dom. Så det altså kun forhåndsdømming, som på en måte ikke er lov. Mm. Det ikke noe forhåndsprosedyr å si at en person uskyldig, det skal alle si, også politiet. Mm. Ja, det der med forhåndsdømming det er jo eller på en måte, det jo også veldig sånn der, det samsvarer ofte på en måte med folkedommen på en måte, og sånn, bare sånn liten eim av den Tom Hagen-saken og sånt også. Det er jo ingen tone I noe av på en måte det jeg føler pressen, folk må jo bare si det de mener, men pressen, nei, folk mener jo gjerne det pressen gir dem. Men det er jo helt åpenbart at liksom det er veldig vinklet på hva som har skjedd I Tom Hagen-saken på en måte. Bare følge Twitter det, på den dagen Tom Hagen ble pågrepet, da kom jo alle besteviseren opp og sikkert, hva sa jeg varianten, ikke sant? Og så ble det litt stille igjen to dager etter da han ble løslatt. Ja. Heldigvis. For der synes du det litt samme på en måte flokkproblemet der, med at liksom alle mediene fremstiller på samme måte? Ja, I hvert fall når de løper litt etter hverandre for å si samtidig som de skal selge aviser. Altså, det ikke populært nok, tydeligvis, I media å forhånds ettergå en straffesak med kritiske øyne. Mm. Du merker liksom at de opptatt av å skulle selge et budskap som gjør at vi sørger for å sikre lov og orden omtrent og få noen dømt. Og det liksom litt medias rolle. I nettopp Tom Hagen-saken så har jo noen aviser, kanskje særlig Dagbladet noen anledninger, forsøkte å ha noen kritiske artikler, ikke sant, og på en måte stille spørsmål ved det narrativet politiet prøver å selge inn, mens andre aviser går mer I retning av at de gjenner at nå mener politiet, og nå sier politiet at bevisen styrket, og nå mener politiet at sånn og sånn, og liksom lager oppslagene sine rundt den tilnærmingen. Og da merker du at de har en forskjell da, I hvilket budskap avisene prøver å selge, I hvert fall så blir det opplevd sånn av leserne, så hvis avisene ikke gjør det bevisst, så må de I alle fall gå I seg selv. Det et lite volumproblem oppi det her også, I og med at den moderne pressen nå selger veldig mange flere saker på den samme tingen I løpet av over flere dager, mens før hadde man papiraviser, hvor man gjorde en større kanskje sak, eller mange saker over flere sider, men på en måte nå det på en måte en konstant skvising av appelsin, hvor mange nettsaker, og det gjelder på en måte nesten alt, spesielt sport da, på en måte hvor mange ting kan du skvise ut av appelsinen, hvor mange på en måte nettsaker, og det her handler jo, er det så basic at det handler om på en måte trafikk og klikk? Mye nok det, og det gjør også at nyhetene også forsvinner mye raskere, så det spørsmålet om mer av å tenke på hvor tjente jeg med det, ved at måtte du har et hovedoppslag, og det ligger fra 8 til 9, og så det nederst på siden. Jeg tror folk får med seg mye mindre av det som avisene faktisk skriver om nå, enn man gjorde før når du hadde en døgnvurdering av hva viktig dette det siste døgnet som har vært, og greier å formidle et budskap ved hjelp av det. Så, sånn jo den moderne verden, og så får du masse avarter av det samme innlegget. Tristeste jo at tekst-TV nå avvikles. Jeg mener jo, jeg helt enig med pappa, tekst-TV jo det beste nyheten som har eksistert. Det I hvert fall en telegramstil hvor du får plukket ut akkurat det som skal kunne være viktig på en presumtivt nøytral måte. Nettopp, og det formatet så komprimert, du kan ikke liksom utfolde deg I det lange hele der. Det ikke noe bildinnsalg, det ikke noe klikkavhengig, altså du må også selge alt inn på en tørr setning. Altså tekst-TV var, jeg mener, perfekt medie. Det jo på en måte, jeg føler jo nettaviser nå jo rake motsetninger på en måte. Der jobber man jo intenst med riktig bilde. Bildet har alt å si, altså samme ingressen da. På en måte, hva skjer med den saken? Hvis det noe pene kropper eller sånn, så selger du det. Ja, prøv det på tekst-TV og selger inn liksom noe juicy Dagblad Plus-saker på tekst-TV. Det vel ingen som lykkes med, annet enn Telesex-annonser. Men da vi over på noe helt annet. Det her har vært strålende. Jeg tror vi skal ta oss en ny Pepsi Max og skru av mikrofonen
prate videre alt på å si det vi ikke kan snakke om. Nei, men jeg vil bare si tusen takk for praten. Det har vært fabelaktig å ha på besøk her. Bare hyggelig, takk skal du ha.